Du må huske å gå ut og handle i dag. Ja, jeg må jo det. Og så må du ringe rørleggeren. Og lyspærer. Husk å kjøpe lyspærer. Jonas, nå har vi snakket om dette så mange ganger. Du har karate 2 ganger i uka, og da kan du ikke spille også. Men vær så snill, mamma. Please! Nei, beklager. Kan du ikke stikke bort til han naboen, da? Han har jo noen gitarer og sånn. Men det står middagsrester i kjøleskapet. Du klarer deg selv. Kan ikke du spille den sangen som jeg liker så godt? Den var du så god på. Hei! Hei! Jeg pleide å høre deg spille elgitar. Kan du kanskje lære meg? Jeg tror ikke det. Jeg har sluttet å spille. Vent litt. Kan få den her? Det er fra barna mine. Jeg har blitt voksne nå. Takk. Så god. Ha det. Ha det. Jeg vet hva du tenker. Ikke si det. Jeg får det ikke til. Jeg synes du skal hjelpe den lille gutten. Da har du noen å snakke med. Her du sitter. Kom opp. Wow.
kanskje vise meg noe? Jeg kan jo prøve.